Hånda hans går inn i kroppen hans. Faktisk. Literally unplayable. Hei. Hei. Velkommen tilbake. Hva gjorde vi i forrige episode? Vi løp gjennom masse dører, og det var dritkjedelig. Vi løp gjennom masse dører, ja. Er det ikke det vi har gjort i x antall episoder? Jo, men det har jo i hvert fall skutt ting imellom dem. Det har vi. Og plukket opp ting og sagt, aha! Ja, fordi nå, vi... Nå har vi bare vært på villspor. Vi har det. I en hel episode har vi bare... Vi har møtt en hos andre. Ja, den hunden. Ja, eller... Grevlingen. Grevlingen, som du så ut som fra min side. Men å ta opp kartet hele tiden, det er litt irriterende. Oi, det kommer jævlig. Greit da, putter vi nøkkelen tilbake, spill. Greit. Du kan få den nøkkelen din. Greit. Det er ikke min favorittpuzzle, altså. Det å måtte bare finne en gjenstand som passer inn i hullet. Det er litt sånn, ja, ok, greit, vi skal gjennomsøke hvert eneste sabla rom i dette fordømte huset. Det er et spill preget av sin tid. Det er definitivt det. Det er veldig det. Men det er jo positivt og negativt da, føler jeg i hvert fall. Mm. Det er veldig både og. Ah, kameravinkler! Så altså, han, greier at han snur retningen av seg selv. Ja. Hvis jeg ikke snur stikket. Yes. Sånn, å nei, jeg vil gå denne veien! Jeg glemte noe. Nei, det gjorde jeg ikke. Sorry. Så på gjøreplanen nå, så er det da å legge fra seg skjold og hente shotgun shells i hagen. Ja, kanskje. Vi. Henter shotgun shells i hagen. Velkommen til det programmet. Det ser ut som den der greia der nede er liksom i forgrunnen. Den, ja. Ja, jeg vet. Jeg vet, den er litt forvirrende, den. Den er det. Men det er en ting jeg må si når du kommer til det visuelle spillet. Jeg og Philip, vi, i den ene pausen vi hadde, mellom å spille inn episodene, så tok Philip og leite opp på YouTube materialet fra det gamle spillet, fra det originale spillet, da. For å leite opp voice actingen, gå ut fra, det var det det var til, egentlig. Og kan du si meg veldig enig? Ja, det var ikke bra. Det var ikke så veldig godt skuespill i det spillet. Men det vi også la merke til var at det var veldig mye lysere. Mm. Det var veldig lyst. Selvsagt, det er jo en begrensning på hardwareen på den tiden, så klart. Det er jeg jo helt med på. Men det var veldig mye lysere, men det kan du huske. Veldig mye. Kan jeg noe at de har spilt opp på en PC-skjerm med veldig høy brightness, men det er jo ikke digitalt, og det er jo skjermen, så nei, da spiller vi sikkert lysere. Det er veldig fint å høre i stemmen din når du innser at du har sagt noe feil. Eller kanskje han satt opp kontrast og brightness i spillet. Godt mulig. Det husker jeg gjorde i enkelte spillere, det var veldig mørkt, for å gjøre det bedre. Åh, gleden med sånne analoge TV-er før, husker jeg, det var å skru opp lysstyrken. Det var skikkelig kult. Det gjorde jeg faktisk i Metal Gear Solid 3, etter du har slåss mot The Pain. Altså, jeg må gjøre det veldig ofte i spill, bare for å kunne se en dritt. Ja da. Det er ikke sånn at det gjør meg skremt at det er mørkt, jeg bare blir irritert fordi jeg ser en piss. Men i skrekkspill? Ja, spill som bare generelt er mørke. Ja fordi jeg skjønner uten tvil at de har det mørkt fordi de vil skape en effekt, det gir jo fullt mening for meg. Men jeg er veldig med på det, at noen ganger så er det mer i veien enn det der stemningsskapene. Jeg har jo ikke evnen til å bli skremt av skrekkspill. Nei, det er jo litt fun fact med deg da. Altså, jumpscares, sure, på en måte jeg kan skvette, men jeg føler ikke en reell frykt når jeg spiller det. Det er et spill som, det er ikke et skrekkspill, men det gjør meg redd, og det er Dark Souls. Ja, det gjør jeg redd på en veldig annen måte, jeg tror. For jeg vil ikke dø. Lang trapp. Walking simulator. Ja, så man sklir ned. Fortsatt veldig creepy-lippy her nede. Herregud, det der. Husker du hva som kommer ut av den? Eller? Et monster? et monster? Ja. Denne veggen her ser ikke ut som den skulle være en dør, egentlig. Ser ut som det er noen som liksom har sprengt ut en vegg. Ja, det gjør det. Da ville det vært litt rart å bygge en trapp her, da. Ja, det er sant. Det er sant. Stemmer på innpust. Ok, greit. Deductive reasoning. Nå må vi prøve å finne ut av ting. Ja, vi har disse rommene her. Og disse rommene, dette rommet, det kan vi ikke gjøre noe i. Nei.
Der ute på den der lille balkongen til høyre, der var det en sekk med gjødsel. Mm-hmm. Det kan jeg ikke se for meg at vi skal trenge. Nei. Jeg kan ikke huske jeg har sett nøkken og sted. Døra ut til hoveddøra, er vi stå åpen da? Da foreslår jeg at du kanskje sjekker ut det. Først så tenker jeg, har du noe ledig slott nå? En. Du har en. Da foreslår jeg at du går og henter gjørsposen, legger den i den boksen. Det her er egentlig litt point and click adventure, bare at med sånn occasional zombie-pauser. Ja, rett og slett. Det er jo det. Det er jo veldig... Hvilken logikk hadde utvikleren da de tenkte ut at du skulle bruke en pinne og en kongle for å lage et maskingevær? Ja! Yes. Og så Edwin. Jeg synes det er fint at den bare eter en plante. Og så får den veldig mye håp i av det. Chemical to use on plants. Å, jeg lurer på om ikke det er sånn der one hit kill på plantebossen. Er det en planteboss? Ja. Spoil! Neida, den er faktisk sett. Den så vi faktisk i... Demo-reelen på starten. Ja. Det er bare å gå til en itembox. Jeg har lyst til å sjekke noe. Ja. Men det kan vi finne ut neste gang. Ja, ok. Det er på tid å avslutte. Ja. Yes!